Søvn viktig gjennom hele livet. Minna Hynninen skal i foredraget sitt i dag snakke om søvn for eldre. Det viktig for å restituere kroppen og sinnet, og det en del aktivitet i kroppen som foregår under søvn. Celler repareres og immunforsvaret bygges opp. Og det er også noe forskning som antyder at det er emosjonelle minner som bearbeides under søvn. Sånn at søvn kan ha en viktig funksjon for psykisk helse også. Hva skjer hvis man har dårlig søvn? Hvis man har dårlig søvn, det har vel de fleste mennesker kjent på en eller annen gang. Det påvirker utevnen og prestasjonen, og man kan bli litt sur og gretten av det, sånn at det kan ha noen konsekvenser for sosiale relasjoner også. Og hvis man har dårlig søvn over tid, da er det noe som kan påvirke både kognisjon, det kan være en risikofaktor for demensutvikling, og det kan også øke risikoen for en rekke somatiske sykdommer og øke dødeligheten. Hvordan kan helsepersonell oppdage dårlig søvn hos eldre? Det er vel den viktigste tingen er å høre på hva den eldre sier selv. Og det er en del normale endringer som kommer med økende alder. Men alle klager på det å være søvnig eller trett om dagen, eller at man har sovet dårlig om natten, trenger ikke nødvendigvis bare å være en del av det å bli eldre eller en normal utviklingsprosess når man blir eldre. Det kan handle om søvnforstyrrelser som bør kartlegges og som bør behandles. Sånn at jeg tenker at det å være lydhør til det den eldre sier og gjøre en god kartlegging er det viktigste første steget. Og i forhold til behandling, hvordan skjer det? I behandlingen så tenker jeg at det viktigste er da å ta hensyn til det man har funnet ut mens man har kartlagt søvn og søvnvanskene, og komme med tiltak som er fokusert på det som kan endres. Kanskje er det en del smerter eller somatiske sykdommer som kan behandles. Det kan være noen medikamenter som kan endres, medikamenter som påvirker søvn negativt. Eller det kan være psykiske lidelser som kan behandles, sånn at også nattesøvnen blir bedre. Eller så kan man fokusere på dagtidsfungering og det som skjer om dagen. Øke aktivitet, øke mengde dagslys en får, øke stimulering sånn at den holder seg mer våken om natten, nei, om dagen, og får bedre døgnrytme. Og klarer også å bygge opp mer søvnbehov før en går og legger seg om kvelden.